Hei sann. Så vi har det kompetansemålet her som vi skal kunne. Og det er tolke og fremstille arbeidstegninger, kartskisser og perspektivtegninger knyttet til yrkesliv, kunst og arkitektur. Så det vi skal se på nå, det er perspektivtegninger og det vi kanskje kan kalle en skisse. Og her har vi et slik eksempel der vi har et forsvinningspunkt i et rom, slik at vi kan tegne tingene som er inne i rommet. Og så har vi noe som vi kaller horisontlinjer, så vi kan tegne en boks i 3D, sånn som dette. Og så har vi sist et ettpunktsperspektiv, der vi skal tegne et sjakkbrett. Så vi kan begynne med rommet. Så for å tegne et slikt rom, så det vi begynner med, det er å tegne en prikk som vi vil at skal være vårt forsvinningspunkt. Og så tegner vi da et rektangel rundt det punktet. Og vi vil at dette forsvinningspunktet, det skal være cirka i øyenhøyde. Og så gir det kanskje mening at det er i midten, så jeg skal flytte det her nå, sånn at det er i midten her sånn. Og så skal vi bruke dette punktet da til å lage en linje ifra. Så for eksempel veggen som er på venstre sida, den vil følge hjørnet som vi har nede, og så gjennom forsvinningspunktet, og så videre utover. Og likens med øverste kant av veggen, blir da gjennom hjørnet, gjennom forsvinningspunktet, og så linja som fortsetter ut sånn. Så gjør vi det likens med de andre veggene. Så når vi får høyre skille mellom taken og veggen på høyre sida, og så til slutt skille mellom gulvet og høyre veggen. Så da har vi da utgangspunktet for en slik tegning. Så for å få litt sånn 3D-perspektiv på dette, så kan man også for eksempel fargelegge gulvet. Så la oss si at vi ønsker at det skal være et vindu på den veggen her. Så la oss si det at jeg tenker det skal være cirka her. Til kanskje hit. Så jeg vil at det skal være så høyt. Så vertikale linjer, de tegner parallell med de linjene som jeg har på veggene her sånn. Så jeg vil si at linjer som jeg har her skal være parallell med den linjen der. Så den går direkte ned. Sånn. Og så trekker vi da fra nederste punkt. Gjennom forsvinningspunktet så trekker vi linjer for bredden til vinduet. Og så gjør vi det likens i øvre kant. Og så trekker vi en rett linje ned. Så her må vi ikke ha den på skrå sånn, men få den parallell med den andre linja som vi har der borte. Så der har vi et vindu. Og så kunne man kanskje ha tenkt seg å lage et brett på vinduet, en vinduskarm. Så la oss si da at vinduskarmen går inn i veggen. Så da vil jeg ha alle linjer som går opp og ned, de skal være parallell med disse. Og alle linjer som går bortover, så vil jeg at det skal være parallell med denne. Så tegner jeg en linje her sånn, som er parallell med gulvet inn. Og så tegner jeg en strek oppover her, som er parallell med denne. Og så bruker jeg da hjørnet der nede, og så forsvinningspunktet, til å tegne vinduskarmen, slik som det. Så da kunne det kanskje være et håndtak her. Og så kunne man kanskje tegne karmene til vinduet også. Så for eksempel slik som dette. Så der har vi da vinduskarmen.
Og så har vi da, eller her er da siden, hva kalles det da? Altså delen av vinduet som ikke er glass. Og så har vi da her, vi kan sette blomstrene her inne. Ok, så sånn lager vi slike perspektivtegninger av rom da. Og så har vi en annen type med, som vi kan tegne for eksempel bokser i 3D-perspektiv. Så vi lager oss en horisontlinje, som vi kaller det. Med to prikker ytterst. Så har vi en horisontlinje. Og i likens som på forrige tegning, så vil vi at ting som går opp og ned, den skal være 90 grader på denne linjen. Så vi kan begynne med for eksempel et punkt her. Så jeg ønsker å tegne en boks. Og da tar jeg trekket fra boksen, eller fra hjørnet, og mot det ene punktet på horisonten, så trekker jeg linjen. Da blir boksen min så lang i underkant. Og så kan vi gjøre det likens her. Ta den litt lenger der, og så ønsker jeg å lage kanten fremme på boksen, og trekker jeg linja som er direkte vertikal, altså som er 90 grader med horisontlinja, og så gjør jeg det likens her. Og nå vet jeg ikke akkurat hvor den kommer til å treffe, fordi at lengden her fremme blir lengre enn lengden her bak, fordi at vi skal opp mot punktet på horisontlinja. Så når jeg trekker den bakover slik, så vil jeg finne ut hvor høyden skal være her bak. Og så tar jeg en strek som går direkte vertikalt. Altså den skal ikke gå på skrå på noe vis. Og så gjør vi det samme på høyre side. Så vi skal mot punktet på horisontlinja, og så mot hjørnet på boksen. Og så skal vi ha en linje som er direkte vertikal her. Nå traff jeg ikke helt, ser dere, så noen ganger så kan det være lurt å tegne streken litt svagt, og så viske ut det som blir til overs. Så nå har vi på en måte fronten til boksen, og så trenger vi også lokket, så da tar vi punktet i horisonten mot hjørnet, tegner streken i veien, og så gjør vi det samme på motsatt hjørne oppi der. Sånn. Så da har vi boksen fra utsida. Hvis vi vil ha noen mål for, eller hvis man vil tegne det som er inni også, så kan man tegne det med for eksempel noen streker, sånn som dette. Og da blir det jo selvfølgelig fra dette hjørnet. Så hvis det for eksempel er pappeske av dette, så blir det fra det hjørnet der, skal kanten gå inn i boksen. Og da kan jeg tegne det med sånn stipla linje for å illustrere at det er på en måte bak. Og da blir det også her sånn, fra det hjørnet der og opp mot dit. Tegner vi da med prikker slik som det. Og da hvis man er nøyaktig, så skal man treffe samme punktet her. Her har jeg kanskje vært litt unøyaktig med en av strekene som gjør at de ikke treffer helt perfekt. Hvis man vil at dette skal være opp ned, så tegner man på andre siden av linja, eller du kan rett og slett snu det. Så nå er det akkurat som om vi ser eska fra bunnen. Siste type tegning, det er da ettpunktsperspektiv. Og da tegner vi ett punkt her oppe, som er forsvinningspunktet vårt. Så for eksempel, hvis du skal tegne et sjakkbrett, så vil det bli slik som det her. Så la oss si at vi har det. Vi må få det med i bildet også, skal vi se. Så vi skal ha et sjakkbrett her nå. Så jeg begynner med en linje som er
Så jeg begynner med en linje som er horisontal her nede. Og så er brettet, det er da nærmere oss her nå. Og så blir det lengre og lengre unna. Så for eksempel så kan vi si at det er så langt innover. Så tar jeg bort disse linjene der oppe, for de er ikke en del av sjakkbrettet. Og siden nå, denne delen av sjakkbrettet nærmer oss, så blir ruten som er her nærmer oss, den blir større enn ruten som er lengst unna oss. Og det er rett og slett fordi at den avstanden her er kortere. Så det skal ha 8 ruter på et sjakkbrett, og vi får plass til større rute her nede. Det må vi ta med i beregningen vår, og måten vi gjør det på, det er å finne midten av brettet. Og på et vanlig brett, da, hvis du bare tegner det helt kvadratisk, så finner du midten av brettet med å sette en strek mellom hjørnene. Da vil du treffe i det punktet som er midten på brettet. Så vi skal gjøre det samme på perspektivtegningen vår. Så vi begynner i hvert hjørne, og så tar jeg bare litt sånn forsiktig strek på midten der, og så hjørne til hjørne her, en liten forsiktig strek, og da vet jeg at den avstanden opp hit, det skal da være halvparten av brettet, og da setter jeg en strek som er parallell med disse, så en horisontal strek her sånn. Ja, og hvis vi måler da med linjalen vår, så kan vi se da at herifra på toppen og til midten så er det 2 cm, men fra midten og til bunnen så er det 3 cm, ca. 3 cm. Så det betyr at denne delen her oppe, den er mindre enn den delen der nede, sånn som vi tenkte at det skulle bli. Og så tar vi en strek fra forsvinningspunktet, og så gjennom midten da, slik som det her. Og nå har vi delt brettet i 4. Vi har fått 4 ruter. Og da kan vi egentlig fortsette da med å dele opp brettet i mindre deler. Så hvis vi skal ta halvparten av den ruten nede, så finner vi midten med å sette et kryss sånn. Og så tar vi disse to. Og oppe til venstre også. Og så er det egentlig bare å fortsette på samme vis, så da betyr det at her får vi horisontalen. Og så likens her nede. Og så følger du da fra forsvinningspunktet her oppe, og så gjennom kryssene her nede. Og nå ser du det at vi hadde kanskje ikke trengt å tegne alle punktene, så du kan komme litt billigere unna, for at når du har punktet der oppe, og det punktet der, så vil det egentlig komme på samme plass der nede, for det skal være i rett linje, så gjennom forsvinningspunktet, og gjennom det punktet, det må bli gjennom dette punktet her nede. Og så nå har vi delt opp da i 4 deler, og du kan egentlig fortsette da ned til 8, så du deler disse her inn i 4 igjen. Og så til slutt så kan man da fargelegge ruten. Og nå orker jeg ikke å tegne 8 ruter her, for prinsippet blir det samme videre. Men du kan prøve selv da også å lage et ekte sjakkbrett. Så det var alt. Hvis det var noe som var uklart, eller du har noen spørsmål, så må du gjerne legge igjen en kommentar.